Da kvartfinalist nummer 7 klar, og Eirik Oppdal. Gratulerer. Tusen takk. Hvordan var dette? Nei, det var intenst. Nå har det vært 3 lange kamper på rad, og så nå blir det bare en liten 20 minutter pause til neste kamp, så det hardt, men det veldig spennende og kjekt. Det jo gøy da. Veldig kjekt. Og i penger og... Ja, det var nytt for meg, men det kjekt da. Det jo alltid gøyere å komme i penger enn å ikke komme i penger, eller? Jo. Men vi ser bare på tøffler, vet du. Ja, det går det for tøffler? Ja, må det. Nå ligger jeg her, så... Altid går for tøffler? Altid går for tøffler. Det der startfeltet i dag. Ja, det... Det var, det var mye tunge pokernavn. Ja. Og nå du blant Norges 8 beste headsurfspillere, hvis nok. Ja, med god flyt, så går det mest da. Ja. Tor Arne Fenes møter du i kvarten. Han deltrummelt bor med der oppe også. Ja. Han slo ut tapende finalist i fjor, Simon King Gudbrandsen. Fikk du med deg noe fra den matchen, eller? Jeg så det var godt kortsnitt, så jeg håper han har brukt opp kortene nå. Ja, for det viktig. Ja. Fordi du har ikke hatt noe sånn særlig bra kortsnitt, eller? Nei, jeg har vel hatt greit kort, jeg også. Ellers hadde vel kanskje ikke vært der. Men du har jo tidligere, du har jo vært i penger før i Norgesmesterskapet. Kanskje ikke utenland, men ikke utenland, på Gardermoen, eller? Ja. Finalebord i Maine? Ja, 9. plass. 9. plass? Ja. Det startet alltid nye vei, så det finalbord. Ja. Hva bringer resten av uka? Nei, Etter at du har vunnet kvartfinalen som starter om 20 minutter, så hva skal du gjøre resten av helgen? Nei, jeg prøver nå å få spilt det meste. 8-game i morgen, eller? Ja, vi får se på det. Litt PLO usikker. På søndag, kanskje? Ikke PLO. Ikke PLO. Fixlimit på mandag, da? Fixlimit skal spille. Ja, og det mye annet som går her også, ja, som man kan kose seg med. Ja. Eirik? Masse lykke til. Tusen takk. Gå og lad og gjør deg klar. Det skal jeg gjøre. Og så snakkes vi i semifinalen. Ja. Avtale? Ja. Strålende takk skal du ha. Eirik klar for semifinalen. Han skal bare slå ut en flerfoldig norgesmester i kvarten først.